Bardufoss-turen er et samlingspunkt for idretten. Her kan man bo og trene i rolige omgivelser, midt i Nord-Norges beste idrettspark. Vi har kurslokaler, treningsrom og gymsal, og vi har også mange muligheter for utendørsaktiviteter. Bardufoss har åpen spisestue hver dag med à la carte, dagens middag og søndagsbuffé hver søndag. Vi har også mange overnattingsmuligheter, enten du velger å benytte deg av vårt hotell, våre hytter eller vårt annex. Legg samlingen til Bardufoss-turen. Vi er overnattingsstedet til folk flest. Ta kontakt med oss på telefon 77 83 46 00.